Og Astrid var en viktig del av visemiljøet. Og det var det en til som var. En som ikke her lenger, blant oss. Nemlig en Svein Arve Nilsen. Og han deltok omtrent på alle visekvelder. Helt på slutten så stod det på plakaten, og kanskje kom jeg skurken. Men Svein var en betydningsfull mann for visemiljøet, og en fantastisk talent, og en kjent kar. Han og Svein Arve Nilsen bodde i Oslo eller en annen plass, så har han vært en av de store visesangerne i Norge. Og han ble, holdt på å si han ble udødelig, på AFK-visa si. Og han Ole Paus skrev to vers til på AFK-visa til Skurken. Og jeg har lyst til å synge AFK-visa som vise, og ikke som en fotballsang. Og helt til slutt, de to siste versene, er Ole Paus som har skrevet. Og det er veldig lov å være med å synge på refrenget. Han gikk og vasa rundt i byen, men plutselig kom han på. Det var fotballkamp på byen, og jeg spilte AFK. Han kikka på klokka, så at det var like før. Så praia han en drosje og rukte, fått fingeren og tør. Og i sneile fatt og håret, han banna som en prest. Han hoppa ut av bilen, galopperte på samme hest. Kom inn en litt før kampen begynte, tok ei pølse, slog seg ned. Og dommen blåste i fløyta, og så begynte det. Det var høye, korte, lange, flate baller og ensomme hår. Heia! Er det mål for Ålesund, og stadionbordet viste bare flokken viser. Og hvem det var som skåra, det fikk han ikke mer. Og like etter la deg på til ett og to og tre. Ja, årets AFK-lag er sannelig verd å se. Og hver eneste søndag så raser han av sted. Han teile het alle heile uka, hvert minutt og hvert sekund. For å komme opp på myra, for å se på Ålesund. Det var høye, korte, lange, flate baller og ensomme. Heia Åle, heia Ålesund. Ja, vi er fylkets beste lag, ja, hvem tviler på det? For både hyll og Norge, der får oss til å le. Og med opprykk til høsten, når serien er slutt, kan vi slå selv på brystet sin, en ekte Ålesundsgutt. Til slutt så vil vi takke, vår kjære publikum, og takk for hjelp og støtte, og glede til din gud. Og en gang ut i oktober, vinner vi på Hundeborg. Vi er ikke flaue for å si det, men det er vårt store. Det var høye, korte, lange, flate baller og ensomme rød. Heia Åle, heia Åle, heia Åle, heia Åle. Så kommer de to versene som Ole Paus skrev til Skurken. Han vasa rundt i byen, han vasa her en gang. Og så blei Skurken borte, og så blei han en sang. For nå er det andre tider på Myra stadion. Både AFK og Skurken rykket opp en division.
så takk til deg, du skulle. Din slidende gamle venn, hver gang sola skinner på stadion, det du som går i lønn. Det en kjensa i himmelens store ko, at den stilleste av Guds engler ble kan skurke ned på jord. Det var høye, korte, lange, flade baller og ensomme. Heia, Ole, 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 heia, Ole